Anders Klørsen med startnummer 1, som viser at han var best i prologen. Hans håp nå er at han er så rask og har så høy maksfart når han får begynne å bruke beina der, at han kan passere mange på ytteren. Får vi se om han klarer det. Han representerer Rustad idrettslag. Gir et tegn til nestemann her. Disse kjenner hverandre jo veldig godt og trener mye med hverandre. Hele sprintlandslaget da i finalen har tydelig snakket med hverandre før finalen i dag, og Jon Christian Dahl som vant på Beitostølen i fjor. Og så har vi Øystein Pettersen. Nummer 8, Øystein Pettersen. Da har vi Johan Kjølstad da, som tok sølvmedaljen sist VM gikk i fri. Men hvem peker Oda på? Ja, det er jo det som blir spennende nå. Nå tappte han bare for denne mannen i VM da. Oda Wiggen Hattestad. Kanskje han peker på seg selv? Så lenge kan det peke til siden. Var det til oss, eller? Ja, det var for oss å se på. Herlig at gutta leker seg og har det litt moro, selv om det er alvor dette når det smeller om noen få sekunder. Verdensmesteren fra Librets i 09 har kommet gradvis utover ettermiddagen her, hadde en god semifinale og er til venstre i bildet her. Verdens beste sprintlag de siste sesongene skal gjøre opp seg imellom på Beitostøl. Det går ut i full fart her, og det er Ola Wiggen Hattestad som er raskest. Ja, Øystein Pettersen og Ola Wiggen Hattestad staka best ut her, så skal vel disse flate gutta komme fra høyre her. Ja, der kommer vel Bransdal ute, men det er Jon Christian Dahl som er frekk og tar teten. Han har gått veldig bra taktisk så langt i dag, gjort alt riktig. Og jo får Strindheim idrettslag, Trønderklubben Jon Christian Dahl, men er som de fleste vet fra Kirkenes, klubben til Vegard Ulvang og Christer Sørgaard. Gikk VM for to år siden, men glapp akkurat utenfor OL-troppen i fjor. Øystein Pettersen ligger på andre plass, som han har gjort. Og Kjølstad tråkker til tidligere nå enn i kvartfinale og semi. Ja, men så er det trangt i denne svingen da. Så gjelder det å få fart ut av svingen nå. Der er Jon Christian Dahl flink. Kjølstad og Wiggen Hattestad har jo vært litt bak i starten av heatene før på ettermiddag, og kommet mer mot slutten. Så har jo banket hverandre om hverandre på trening hele sommer og høst, men dette er første gang de viser seg fram for offentligheten. Det går prestisje internt i dette. Husk på at alle disse seks gutta har ambisjoner om å gå VM-sprinten i Holmenkollen. Spennende å se om Hattestad klarer å komme som han gjorde i semifinalen. Om Kjølstad får angrepet i sin effektive padlestil. Hva med Glørsen som nå ligger bakerst? De sliter med å komme opp de to. De må begynne å angripe tidlig her, men det begynner å bli store avstander. Kjølstad prøver tidlig i bakken til høyre. Øystein, ja, så blir han stengt inne av Dahl, som fortsetter å gå taktisk. Men også ender med at han faller, og han hindrer også Øystein litt. Nå ligger dette i hendene til Jon Christian Dahl. Jeg tror det er bare Øystein Pettersen som kan komme opp der nå. Det er to av de som har gått fortest akkurat rundt svingen før også. Innbytt nå. Øystein virker litt piggere over kulen, men så spørs det hvem som klarer å slå om her. Gjør alt han kan for å heve farten. Se, Dahl trekker godt ut til høyre og vil sperre feltet for Øystein. Gjør det taktisk godt våkent gjort. Det er en bra luke her, men de har ikke helt gitt opp bak heller. Jon Christian Dahl roer litt ned før siste sving. Det gjør at de kommer opp der. De er småstive, begge to gutta i front også. Nå er det Eirik Bransdal som kommer seilende med nummer to der. Her kommer Dahl, og det er Øystein som går ut til høyre. Men Jon Christian Dahl holder stor fart og gjør som han gjorde i fjor. Han vinner på Beitostølen foran Bransdal som... Eller Pettersen. Ja, det er fotofinish. Ja, men jeg tror nok det var Bransdal med en skolengde. Sterk avslutning da, Bransdal på lettterrenget. Men Jon Christian Dahl er sjelden sterkest i denne gjengen på trening, og det er litt typisk at han først er i sin ypperste form når det virkelig gjelder. Han er en konkurransemann av de sjeldene. Det er en god egenskap, det. Og sterk i dag. Og Johan Kjølstad fikk ikke den riktige sporvalget her. Nei, han blir stengt inn av Dahl, og så vil han gå ut igjen. Men der er jo Øystein Pettersen allerede, så jeg tror han må ta skylda for det selv. Ja, det har falt for eget grep der. Det gjelder å være kald i sånne situasjoner. Se på fotofinishen her, da.
Ja, du har helt rätt Thomas. Brandstall som först blev friskmält av fysioterapeut Torger Hansen för en uke sedan. Han är nummer 2 efter att ha tagit korsbandet I vår och det är imponerande. Här får hela sprintlaget linat sig själv upp. Ja, det är en maktdemonstration av sprintgutta det här. Det är likväl lite synd Thomas att ingen klarar att bryta in här utifrån. Ja, men jag visste det det, men samtidigt är det bra och det är otroligt mycket att lära av den egen där. De är så råflinka till att pusha varandra genom hela sommaren och hösten och det visar ju resultat då. Men en ting blir vanskelig. Vem ska gå VM på hemmabane? Vi har 5 platser för Ola Wigen Hattestad är titelförsvarer. Det är bara 4 till som får lov att gå. Och Petter Northug vill nog också ha på 21:59,6 andra och tredje platser. Ann-Kristin Flatland, gratulerar med segern. Tack. Är du vinnare första redan?